I dag står jeg på Tilla videregående skole som tilbyr e-sport til eleverne. Bak meg holder de på å rigge opp til finale I skolens e-sportturnering. Da står jeg her med Alexander Hole som lærer I e-sport. Kan ikke du fortelle litt om e-sportsatsingen dere har her? Vi startet opp nå høsten 2017 med e-sport som programfag her på Tilla videregående skole. Det vil da si at de har 5 timer I uka med e-sport da. Der vi har fokus på taktikk, kosthold, søvn, lagarbeid ikke minst, altså kommunikasjon. Så vi har også et stort fokus på fysisk aktivitet. For sånn som man vet med kontorarbeid og andre stillesittende arbeid, så det viktig å holde kroppen med vigør. Og det samme har vi her, også ikke minst I forhold til skadeforebyggende trening, da, som nakke, skuldre, rygg, håndledd. Nå det vår turnering I CS som har vært spillet her I høst. Hvordan føler dere den turneringen har gått? Du, den turneringen har egentlig gått over all forventning og vært kjempestor interesse, og dette her var vel hovedsakelig noe som elevene selv etterspurt. Og dem som ønsker å ha, dem som ikke går e-sport også. Så dem som hadde store trykket for å få det gjennomført. Vi har hatt 12 lag pluss et lærerlag som har deltatt, og vi har spilt hver mandag og onsdag etter skoletid, siden november da, og frem til desember. De som skal spille finalen her I dag, går de e-sport eller går de noe helt annet? Du, de går noe helt annet. Det gjør de. De går VG1 medie og kommunikasjon og VG2 service og samferdsel. Så de har ikke noe tilknytning til e-sportfaget sådan, men en stor interesse for spill. Hvordan tar disse som tar e-sportprogramfaget da, at de ikke har kommet til finalen? Du, det tar de med ganske knusende ro. Hvordan føler dere tilbakemeldingen har vært fra eleverne på denne satsingen? Du, elevene har hatt veldig positiv respons. Vi har jo fått stor respons fra andre skoler, andre ungdommer rundt omkring. Ikke bare I Trondheim, men også utenfor. De har jo ringt oss fra videregående skoler, verden over seg, Norge rundt, for å høre hvordan vi gjør dette her. For at de ser jo at det noe ungdommene har til felles, så det med spillinga. Og det at vi klarer å implementere det som et fag vel kanskje interessant for andre, og ikke minst for foreldregenerasjonen, å høre hva vi faktisk holder på med. Hvorfor har dere valgt å satse på akkurat e-sport? Starten var da når vi tenkte vi skulle begynne med å utvikle skolen til noe som var vår plattform og vårt utgangspunkt for teknologi. Og så begynte vi å se på The 21st Century Skills og de egenskapene som ungdommene må ha for å kunne bli attraktive I arbeidslivet. Og når vi så på de egenskapene som de krever, så fant vi det gjennom e-sport. Så egentlig var det utgangspunktet når vi begynte å se på Ludvigsen-utvalget sin ønske om den fremtidige skolen. Og kompetansen I den fremtidige skolen. Og så fant vi egenskapene, som sagt, gjennom og e-sport som fag. Det veldig uvant for elevene at det blitt et skolefag. Fordi at det har vært en sånn der hobby, egentlig. Når hobbyen blir skolefag, så det veldig uvant. Men de synes det veldig kjekt. Ja, nå det jo ikke så veldig mange videregående skoler rundt omkring I landet som har begynt med e-sport. Tror du at det flere og flere som vil begynne med det, etter at de kan se suksessen dere har hatt med det? Ja, det tror jeg. Vi har besøk av blant annet en rektor på en ungdomsskole her I byen som ønsker å ha det som en del av valgfaget. Så det mange som interessert, og jeg tror at det her kommer egentlig av seg selv. Både fordi vi går foran, men også fordi at idretten går foran. Sånn som vi så på Norway Cup, og nå ser vi det på Vålerengen fotball, og nå har vi jo ettersportet på Rosenborg, ikke sant? Så jeg tror at det mange som drar hjelp for oss. For at det skal bli populært og aktuelt. Ja, gratulerer til 2. klasse service og samferdsel som vinnere av turneringen. Hvordan føles dette her? Nei, det føles ganske bra da. Jeg regner med det første I Norge som har spilt en CS-turnering på skolen. Og vi vant den. Ganske kult. Hva synes du om at skolen satser så mye på e-sport? Jeg synes det veldig flott. For det liksom det nye nå liksom. Og det ungdommene holder på med og sånn. Så jeg synes det fint. Kommer dere til å delta I flere turneringer hvis skolen setter det opp? Ja, definitivt. Hvordan synes dere kampen gikk? Jeg synes det gikk ganske bra. Vi holdt ledelsen ganske godt, og jeg synes det var ganske lett, egentlig.
Gratulerer så mye med seieren. Takk.